I dag jeg på Leirvassbu, 1400 meter over havet i Leirdalen i Lom, og har tenkt å ta det med på en liten oppdagelsesferd til toppens store Uladalstind, som ligger 2116 meter over havet. Første del av denne turen den går altså på kjempegodt merket sti gjennom Vistdalen, på ruta mellom turisthytta Leirvassbu og Spiterstulen. Der Leirvassbu, og skal runde her på stien, Leirvatnet på høyre siden vår, videre kyrkja, og skal altså videre innover dalen. Framover her Vispretind, og ser Semmelholstind, og inni der med tåke på toppen for øyeblikket, dagens mål, Store Uladalstind. Da har jeg passert Kirkeglupen og punktet 1499 på kartet, og her går det litt nedover. Dere ser en bekkny der, den skal oss følge oppover mot Semmelholskjønnet, før oppstigningen altså begynner i skaret som dere ser bak der. Når vi kommer hit, da skal vi krysse elve. Dere ser en varde på andre siden der. Jeg gikk altså i underkant av 6 kilometer fra Leirvassbu og innover Vistdalen, før jeg krysset elve og nå på vei oppover i slik halvslagt terreng. Her det ikke spesielt merket, så gjelder det egentlig bare å snirkle seg oppover her. Jeg følger egentlig bare på langs kanten på elvet her, fram til at jeg ser Semmelholskjønnet oppe her, og da skal begynne å utforske steinulet opp mot toppen. Det er ganske bratt oppover uret her mot toppen, men da er det helt greit å sette seg ned noen gang og se bak seg, for det er utsiktet. Den er faktisk helt rå! Klyve og spent på hva som venter! Jeg kom fra de der, har kommet opp på ryggen. Der er vestre og midtre. Og siste 100 høydemeteren her nå opp mot toppen. Da, folkens, ser oss verden på toppen. Rå utsikt. Der Uladalsryggen bortover, som en mulighet for turen videre, hvis den ikke returnerer samme vei som den kom. Vi skal stå oss siste vettene frem her, gjennom steinhjulet. Toppen på Store Uladalstind med en rå utsikt til kringliggende Stortoppe og Dale. Der har oss Vispretind og Semmelholstind. Og så har kyrkja. Og så ser oss nedover Vistdalen der mot Spiterstulen. Og så har oss Helstugutinden på rekk og rad bak varden her. Tusen takk for at du var med på tur i dag, og riktig god turplanlegging i Jotunheimen.